stor avrik. Og vi får gjøre på samme måte at 4 leserne kører, og vi tar spørningene mot enda nå. Så hvis tid har en spørning, medan tid sitter og lurer, så endelig skriver jeg den opp, så det minnes den. Så tar vi sammen om. Nå får snikkes jo om hvordan vi skulle køre av kroppen medan han stender i vøkstre. Det er Halvard Grenstad, som PhD, og deltene for kroppslig avrik av Norges idrettshøgskole. Han granskar i vending og vøkstre og boning til bøttene, og han får nå gjøre noen assente klogere om etter her, som han vil kanna. Spennende utslitt, sier han, så til kunne glede dere. Hvordan skulle vi truste dere unge vi her kroppsligere vending med til standa i vøkstre? Kjør så vel, Halvard Grenstad. Takk. Hei alle sammen, mitt navn er Halvard Grenstad, og jeg kunne sikkert tatt denne forelesningen på norsk, men slik at alle forstår godt det jeg sier, så tar vi det på engelsk. Jeg har en litt rar norsk dialekt, så vi prøver på engelsk. Norsk? Ok. Greit. Det er en god utfordring, da tar jeg det på norsk. Skal jeg snakke veldig sakte og riksmål, norsk riksmål, så langt det går. Ok. Jeg tar en doktorgrad på Norges idrettshøgskole, der jeg forsker på det som har med pubertet og hvordan kroppen responderer på trening. Jeg er i en overgangsfase, så min rolle nå jobber jeg i en Vålerenga fotball, som er den største klubben i Oslo. Blant annet har et kvinnelag som spiller i Champions League, og et herrelag som er i norsk eliteserie. Og min rolle der er at jeg er leder for fysisk trening og utvikling på barn og ungdom i klubben. Så jeg har både en bakgrunn som forsker, og nå jobber jeg mer som praktisk rettet. Så dagens forelesning kommer til å gå litt inn på den forskningen vi har gjort, og hvordan jeg bruker den kunnskapen vi har fått der i mitt virke, og hva jeg tenker er fornuftig å gjøre med barn i den alderen, uansett hvilken idrett de driver med. I Norge har vi noen utøvere som har ledet an og har begynt å prestere veldig godt, veldig tidlig. De fleste har sikkert sett han her før. Han har verdensrekorden på 1500 meter for 14-åringer. Han vant EM-gull for voksne som 17-åring, og har vært den beste 1500 meter løperen, og også 5000 meter løperen i verden. Hun her heter Ada Hegerberg, debuterte på landslaget som 16-åring og begynte i toppserien i Norge som 15-åring. Og han her har sikkert også flere sett før. Det er Martin Ødegaard, som debuterte i norsk eliteserie som 15-åring, og som debuterte på landslaget som 16-åring. Og i norsk idrett så ser vi at disse utøverne får veldig mye plass i måten man tenker at barn skal trene som ungdom. Og det som kjennetegner disse her, eller i hvert fall folk tror kjennetegner de, er at de har trent veldig, veldig mye fra tidlig alder. Så en av våre tanker er at vi skal prøve å utfordre litt hva som faktisk kjennetegner, eller hvordan kroppen faktisk responderer på trening. Og de sier et bilde på det da. Så utgangspunktet for dette foredraget blir altså disse spørsmålene. Det er det vi ønsker å finne ut av. Hvor mye kan ungdommer trene? Hvor mye er nødvendig for ungdommer å trene? Og hva burde ungdommer trene? Så det vi kommer til gjennom dag, så vi prøver å svare litt på de spørsmålene ut ifra det vi har sett i forskning, og det som virker fornuftig i en treningshverdag. Det første vi må gjøre er å ta en fot i bakken på hva som skjer med kroppen i puberteten. Det viktigste som skjer er at jentene og guttene vokser
ganske mye som barn, og så synker vekstraten, så går det saktere, og så får de en vekstspurt i ungdomstiden. Så jentene sin vekstspurt, altså når de når sin puberteten og vokser som mest, skjer omtrent i 12 års alder, og for guttene da i 14 års alder. Og denne perioden er veldig relevant for det som har med fysisk prestasjon eller prestasjon i idrett, fordi at det skjer veldig mye kroppslige endringer i denne perioden. Og det viktigste som skjer i den perioden er at gutter og jenter legger på seg mye muskelmasse. Guttene har en liten fordel, fordi de har en del mer utskillelse av hormoner, som for eksempel testosteron, som gjør at de får mer muskelmasse enn jentene, mens jentene legger på seg en del mer fettmasse. Så jentenes muskelmasse stiger frem til cirka vekstspurten, og så flater den ut. Så den vil ikke øke noe mer. Mens guttene de bare fortsetter å øke, fordi at puberteten gjør at de skiller ut mye testosteron. Dette har veldig stor betydning for idrettsprestasjonen. Hvis vi legger den figuren med muskelmasse bak her, veldig sånn vagt, og ser på hvordan ulike variabler av prestasjon i idrett eller prestasjon på fysiske tester blir påvirket av det, så ser vi at hvis vi måler styrke i beinpress, så følger egentlig, hvis vi måler barn og ungdom i den alderen, så følger egentlig prestasjonen på de testene veldig nært knyttet til muskelmasse. Så med økende muskelmasse, økende vekst, så øker også prestasjonen i styrketester. Det gjelder uavhengig om det er på beina, på armene, bryst, rygg og så videre. Hvis vi ser på hopphøyde, så er bildet ganske likt. Det er litt variasjoner, men tendensen er samme. Så evnen til å hoppe høyere, eller utvikle stor kraft, den følger veldig tett utviklingen av muskelmasse gjennom vekstfasen. Hvis vi ser på hurtighet, så er bildet det samme. Det at figuren går nedover er positivt, for da løper de raskere. Så det tar de kortere tid. Følger også utviklingen av muskelmasse ganske tett. Og til slutt, det som har med VO2 max å gjøre, altså maksimale oksygenopptaket, som er kanskje den viktigste faktoren for utholdenhetsprestasjon i typiske utholdenhetsidretter. Den følger også veksten av muskelmasse veldig tett. Så det ser vi at mange variabler som er veldig relevant for prestasjon i de aller fleste idretter, følger veksten av muskelmasse veldig tett. Så da er spørsmålet vårt når vi ser dette her, ok, så barn og ungdom, uansett hva de gjør for noe, de vil få en effekt av å vokse. Så alle vil prestere bedre av å vokse. Og hvis vi da tar noen utøvere og trener de, og ser hvor mye er det faktisk nødvendig å trene her for å få en effekt utover det å vokse, så kan barna trene og allikevel få en effekt utover den effekten vi ser av muskelmasse. Så hvor mye er det nødvendig for barn å trene? Og da har vi gjort et studie på idrettshøyskolen, der vi har prøvd å se litt fysiologisk på dette. Så kan vi måle hva som skjer i kroppen, og se hva barna gjør, og kan vi prøve å påvirke treningen deres, og se om vi klarer å gi en liten effekt utover det som vokser. Og det vi har gjort da har vi tatt en gruppe med barn, og pushet de ganske hardt på trening, og sett om vi klarer å måle noe. Utfordringen vi har i Norge i hvert fall, og som jeg hører veldig ofte, er at veldig mange barn begynner å trene mye tidligere og tidligere. Det var et eksempel med en 12-åring her før jul som drev med langrenn, som ikke ville gå på trening fordi de drev med leker. Så i stedet for å leke på trening, så satt han hjemme på sykkelrullen sin og trente 2 timers langkjøring. Han satt hjemme og syklet i 2 timer på rulle, i stedet for å gå på trening for å leke med de andre barna, fordi at det mente de var bedre trening for barn i en alderen. Et eksempel på utfordringer vi har, med tanke på hva mange tenker er fornuftig trening. Og det er litt tilbake til de bildene med Jakob Ingebrigtsen og fotballspillerne, at mange tenker at det å trene veldig, veldig mye tidlig er viktig for å bli god.
Ok, så da ville vi undersøke dette. Så da tok vi 51 jenter og gutter fra en langrennsklubb i Oslo. Og det er en langrennsklubb som er kjent for de har hatt veldig mange utøvere som har tatt olympiske medaljer. Og disse er et veldig et godt utviklingsmiljø. Så sammenlignet vi med grupper med gutter og jenter som gjorde veldig lite trening. Vi intervjuet disse barna, og den gjengen her som gjorde lite trening, de var ganske inaktive. Så jeg spurte dem hva de gjorde for noe på fritiden. De gjorde veldig lite. Så mange satt egentlig i ro. De gikk på butikken og hang med venner ute, men gjorde lite trening. Som var veldig bra for vårt prosjekt, men ikke så bra for det norske samfunnet. Men da har vi i hvert fall 2 grupper. En som trener veldig, veldig, veldig mye, og en som trener nesten ingenting. Og da kan vi sammenligne. For da blir disse da et eksempel på vekst. Så det vi først gjorde, da tok vi en 8 ukers periode. Og så kjørte vi den ene gruppen med langrennsbarn veldig hardt i en periode. Så de kjørte intervalltrening 2 ganger i uken, pluss sin vanlige trening. Den andre gruppen med barn, de lekte og trente styrketrening, pluss sin vanlige trening. Forskjellen mellom disse 2 gruppene var at den gruppen, de trente veldig intensivt og hardt, og den gruppen fikk ikke lov å gjøre noe som helst intensiv trening. Så dette var rolig lek og styrketrening. Den andre gruppen, de gjorde vanlig aktivitet, så gjorde nesten ingenting. Og for å dobbeltsjekke at Riktig. Dette er bilder fra det de lekbarna gjorde, styrke- og lekbarna. Så de gjorde veldig rolig trening i gymsal, typiske leker og enkel styrketrening. Så målte vi pulsen deres, eller hjertefrekvensen på trening, og så at gruppene var veldig stor forskjell. Så her er et bilde på en eksempel på en intervalløkt for den gruppen som trente intervaller. Og hjertefrekvensen er veldig høy, eller pulsen er veldig høy. Så det er et typisk eksempel på en intervalløkt som har veldig høy intensitet. For de barna som da gjorde lek og styrke, så var intensiteten lavere. Og dette var en typisk hvordan treningsøktene var. Ok, så har vi en gruppe i 8 uker som har trent veldig hardt, en gruppe som har trent lek, kost seg på trening, og en gruppe som har gjort ingenting. Og så målte vi da utvikling i maksimalt oksygeninntak. Så det jeg sa var at det maksimale oksygeninntaket det er kanskje den viktigste variabelen for prestasjon i utholdenhetsidrett. Det er også en fysiologisk variabel. Så det er veldig avhengig av evnen vi kan transportere oksygen fra luften og ned til muskler for å gjøre et arbeid. Så det er en veldig viktig variabel. Når vi så på utvikling over 8 uker, så endring i 8 uker, så vi at de som trente intervalltrening, de fikk en 6% forbedring i sitt oksygeninntak. De som lekte, de fikk en 5% forbedring. Og de som gjorde ingenting, de fikk 5% forbedring. Så alle disse gruppene, selv med en veldig stor forskjell i sin aktivitet, fikk samme endring i oksygeninntak over disse 8 ukene. Og det vi så var at alle gruppene sin oksygeninntak økte i sammenheng med muskelmassen, altså veksten deres. Så den gruppen her, den fikk ingen ekstra effekt på VO2 max av å trene mer intensiv, hard trening. Disse var 12 år gamle gutter og jenter. Ok, så dette var bare en kort periode, og så ville vi undersøke da over en litt lengre periode. Så fulgte vi de samme barna fra de var 12 til de var 14 år, i den perioden de vokser som mest. Det vi da fant var at når de da var i begynnelsen av studien, 12,4 år i snitt, så ser vi at, dette er litt interessant, den gruppen som drev med trening hadde et mye høyere oksygeninntak når de kom inn i studien enn de som ikke gjorde det. Så det er en veldig stor forskjell her. Og så vet vi faktisk ikke om den forskjellen her skyldes
den treningen de har gjort før, eller om det skyldes genetikk, eller litt av begge. Så disse har jo trent veldig, veldig mye som barn, disse har trent lite. Så enten så er det en kombinasjon av begge, eller kanskje trening, eller kanskje genetikk. Jeg har en mistanke om at disse her har valgt langrenn, fordi at de føler de mestrer langrenn, de behersker langrenn. Så jeg tror det er en kombinasjon av begge. Uansett, disse trente i snitt 7 timer i uken med utholdenhetstrening, og hadde i snitt 1,5 intervalløkt per uke. Og gjennom perioden vår så økte treningsmengden litt gjennom perioden. Mens det andre, de gjorde ingen utholdenhetstrening. De første 8 ukene, ingen forskjell i utvikling mellom gruppene i VO2 Max. Når vi da gikk fra 2 måneder til 9 måneder, ingen forskjell i utvikling, akkurat det samme. Og da fra 9 måneder til 14 måneder, så litt over 1 år, samme utvikling. Så selv om disse her var bedre i utgangspunktet, så klarte de ikke å forbedre VO2 Maxen sin ytterligere, selv om de gjorde mye mer trening enn de andre. Og så var vi så heldige at vi måler sånne fysiologiske ting her. Så kan vi måle på en måte lungestørrelsen, lungefunksjon. Vi har sett på hjertet, hvor mye blod hjertet pumper, hvordan hjertet vokser, og så sett på blod i kroppen. Så disse her 3 er veldig viktige for et høyt oksygeninntak. Så når man driver med intervalltrening, så er det veldig ofte disse faktorene man prøver å påvirke. De utøverne som driver med utholdenhetstrening, de har jo veldig ofte et større hjerte på venstre siden, fordi det trenger å pumpe mye blod. Så selv om disse trente da veldig forskjellig, så vokste disse her 3 lungene, hjertet og blodmengden i kroppen helt likt. Så selv om disse her trente som om de ønsket å påvirke disse faktorene her, så var det ingen forskjell i utvikling mellom disse. Så hjertet vokste helt likt, lungene vokste likt, og blodmengden, altså blod i kroppen, økte også like mye. Noe vi ville forventet, og hos voksne for eksempel, så ville vi nesten garantert finne en stor forskjell, i hvert fall på hjertet. At hjertet ville økt mer hos de som trente mye, men det fant vi ikke her da. Så gjorde vi enda en ting. Vi tok ut noen jenter som trente veldig mye. Disse jentene trente opp til 9 timer utholdenhetstrening i uken, og hadde 2 intervalløkter i uken. Og de økte treningsmengden sin gjennom perioden. Noen av disse jentene, de drev med morgenøkter, de løp før skolen, og de trente langrenn eller løp etter skolen. Og så hadde vi grupper da, som gjorde veldig, veldig lite. De gjorde ingenting. Og disse var de jeg nevnte i begynnelsen, de gjorde veldig lite. Samme som i sted. En forskjell ved utgangspunktet som vi begynte, som vi ikke helt kan forklare. 2 måneder, samme utvikling. 9 måneder, samme utvikling. 14 måneder, samme utvikling. Og så var vi så heldige at vi kunne følge den gruppen med jenter et år til. Ingen forbedring. Så selv om jentene trente en veldig, veldig stor volum, eller mengde med trening, så klarte de ikke å forbedre oksygeninntaket sitt. Og faktisk så ser vi at disse jentene, oksygeninntaket synker gjennom perioden, selv om de trener mye trening. Og det går tilbake igjen til det jeg sa innledningsvis, at jentenes utvikling gjør at de legger på seg mindre muskelmasse og mer fett. Så det er vanskelig for jentene, selv med mye trening, å kunne forbedre disse fysiologiske variablene mer ved å trene enda mer. For å gjøre det litt vanskelig for dere, så har vi sett, nå har vi snakket om oksygeninntaket, og så skal jeg si litt om utholdenhetsprestasjonen. Det er 2 forskjellige ting. Så vi har sett på disse her, og hvor lenge de kan løpe på tredemøllen, så ser vi at de har en forbedring hele veien, utenom jentene. Så selv om vi ser at oksygeninntaket, dere husker det er flatt, det var ingen forbedring, det var helt flatt, så kan vi likevel se at guttene de løper litt lenger på tredemøllen. Så de klarte å pushe seg litt lenger. Jentene de klarer ikke det. Så jentene klarer ikke å forbedre prestasjonen sin heller, selv med mye trening i den perioden. Og grunnen til dette er sannsynligvis at de har drevet med guttene sin del. De drev mye med idrettsspesifikk trening. De har vært veldig dedikert til det gjort.
Så vi klarer ikke måle fysiologisk, men vi kan likevel se at de kan utvikle prestasjonen sin fordi at de har trent mye idrettsspesifikk trening. Ok, så når det kommer til fysiologien, så ser vi at det er kanskje ikke nødvendig å trene sånn alt for mye for å holde ved like kapasiteten sin. Og hvis jeg da skal ta det til et sånn praktisk perspektiv, og ta det jeg vet fra det, og det jeg forstår, og sette inn en kontekst i måten jeg jobber på, eller vi jobber på med barn og ungdom i fotballklubben, og hvordan vi tenker det er fornuftig å gjøre, så er dette utgangspunktet for hvordan vi jobber. Nå skifter vi litt tema, men det får gå greit. Det vi ser er at i denne perioden, når de er 12, 13, 14 år gamle, så øker skaderisikoen veldig når de driver med idrettsaktivitet. Dette eksempelet er fra fotball, men vi ser det samme i andre idretter. Når kroppen vokser veldig fort, så er det større risiko for skader, og typisk sånn vekstrelaterte skader. At man får smerter i ankel, i kne, i lyske, i hofte, i rygg. Typisk skjer når barna vokser veldig fort, for kroppen blir litt sånn ukoordinert og har ikke helt satt seg ennå. Det som er utfordringen her, er at når barna eller ungdommen blir skadet, så får de mindre tid til trening og mindre tid til utvikling. Så utgangspunktet for måten vi tenker det er fornuftig å trene barna, eller tenke på barnas trening, er at vi må ha utgangspunkt i at vi ønsker at de ikke skal bli skadet. Vi ønsker at de skal ha en trygg og fornuftig og sunn idrettsaktivitet gjennom den perioden når de vokser som mest. Og da tar vi utgangspunkt i noe vi kaller for robusthet. Altså vi ønsker at barna skal bli robuste. Og nå tar vi det fra et mer sånn fysisk perspektiv. Så de jentene og guttene i klubben vår, de skal bli robuste. Og måten vi gjør det på, de skal ha god styrke. De skal kunne bevege seg godt, god kroppskontroll. De skal trene variert og smart. De skal hvile og sove, og de skal gjøre andre ting. Og det er utgangspunktet for måten vi prøver å bygge robusthet på disse spillerne. Og det er et fornuftig utgangspunkt med tanke på trening i den alderen, mener vi. Det som også er utgangspunktet for å skape robusthet, er egentlig 3 viktige ting. Og dette bygger på sånne grunnleggende treningsprinsipper. Det er veldig kjedelig, men det er det aller viktigste man gjør når man tenker på trening og treningsplanlegging. Ukene må ha sammenheng. Så det vil si at fra uke til uke, så må den treningen man gjorde forrige uke, den treningen man gjør neste uke, og denne uken må ha en sammenheng. Det må ikke skifte for mye. Altså det må være en ganske jevn belastning, men allikevel noe variasjoner. Det vi veldig ofte ser er etter sommerferien så kommer barna tilbake på trening, og så begynner de rett på, og så går det 3 uker, og så er veldig mange blitt skadet. Akkurat i den 12-13-14 års alderen. Og det er sammenheng med dette. Så vi må tenke at det er en fornuftig progresjon i belastningen. Det andre er variert trening. Så variasjon i intensitet, variasjon i treningsøvelser og variasjon i treningsmetoder. Og denne variasjonen kan man gjerne oppnå ved å drive med forskjellige idretter. Det er et godt eksempel på det. Så har vi det sånn at mange velger å drive med en idrett, og da må vi prøve å legge til rette for at de har en variasjon i treningsøvelsene uansett. Og det siste er da at de må spise, sove og hvile. Og som et utgangspunkt da at de må ha minst 1 hviledag i uken. Og dette er en evig kamp. Jeg har foreldre som ringer meg og sier at barna skal trene hver dag. Og vi har en kamp om at de må få en fridag. Så det høres veldig lite ut, men det er en viktig del av det å være barn i den perioden, at man får fri innimellom. Så for å bygge robusthet, så er den viktigste faktoren når man vokser som mest, 12-13-14 år, og tenker på at man skal forbedre styrken. Så skal man fokusere på en fysisk ferdighet som er viktig, så er det spesielt styrke som er viktig. Og det er fordi at barn som vokser fort, de trenger å styrke kroppen, styrke evnen til å tåle treningen, fordi at kroppen endrer seg veldig fort. Og styrketrening har en god effekt på styrken til barn som vokser.
I tillegg til en god aktivitet, en god motorisk aktivitet som stimulerer til bevegelseskompetanse. Det som fornuftig her, det å fokusere da på det som har med styrke I beina, stabilisering av kjernemuskulatur, ryggsøylen og balanse. Vi opplever at mange av de barna som har spesialisert seg I en idrett, som driver veldig mye med fotball for eksempel, de mangler disse grunnleggende tingene som skal til for å være en atlet, en god idrettsutøver. De fokuserer for mye på spill, og for lite på det å bygge en god motorikk, en god koordinasjon, og en kropp som kan tåle å være med I trening. Det neste god bevegelseskompetanse eller kroppskontroll. Og akkurat I den perioden, 12, 13, 14 år, så det spesielt viktig at man fokuserer på dette. Fordi at kroppen vokser veldig raskt, og den kroppen man kjente når man var liten barn, den har plutselig endret seg veldig, for den har blitt mye lenger på kort tid. Så kroppen kan vokse på gutter opp til 12-13 cm I året, og på jenter 10-11 cm. Og det ofte beina som vokser først og lengst. Plutselig har du fått noen bein som blitt mye lenger enn de var for 1 år siden. Vi vet at det å trene motorikk, trene kroppskontroll, bevegelseskompetanse veldig, veldig viktig uansett hvilken idrett man gjør. Fordi at det legger forutsetningen for å tillære seg egenskaper jo eldre man blir, og I tillegg så virker det skadeforebyggende. Den siste, litt på siden av det fysiske, men jeg tar det med for det en veldig viktig del, at vi ser også at mange barn fra tidlig alder, 9-10 års alder, fokuserer veldig, veldig mye på en type trening. Sant? Det blir en tidlig spesialisering. Det vi vet fra det at når man legger mye av sin tid og mye av sin identitet I en idrett, så øker symptom eller risikoen for å få det vi kaller for utbrenthet eller burnout. Så barna skaper en veldig identitet om at de viser at vi den idretten vi driver med. Det identiteten min. Jeg en fotballspiller. Derfor må jeg drive masse med fotball. Og de blir veldig kjennetegnet om at du en god fotballspiller. Dette din identitet. Og når man får det presset på seg og hele tiden føler det, så kan det utvikle et risiko for å få utbrenthet. Og det gjør at man blir utslitt, kan bli utslitt, og da blir det en liten sånn syklus. Vi ser også at, vi kan ikke helt bevise, men det trolig at det man ser at det øker også risikoen for skader. Det sånn psykosomatikk. Så når det psykologiske og kroppsfysiologiske ikke fungerer, henger helt sammen, så kan skaderisikoen øke. Det litt vanskelig å forske på å forklare, men det ser ut til at det selvfølgelig en sammenheng med det som skjer I hodet, som skjer I resten av kroppen. Det vi også vet, at de som driver med forskjellige idretter gjennom den perioden, og som har et fornuftig treningsnivå, de har en redusert risiko for utbrenthet, og også for skader. Så hvis man kommer inn etter hjulet med burnout, altså symptomer på utbrenthet, tidlig spesialisering, identiteten sin idretten, så det viktig å tenke over at vi må kanskje prøve å trekke litt I håndbrekket og gjøre andre ting. Og så videre til det som også en viktig faktor fra et samfunnsperspektiv. Vi vet at det 3 viktige hovedårsaker for å falle fra idretten sin. Det ene at man ikke føler seg god nok lenger. Blir idrett for alvorlig for tidlig? Blir det for tidlig fokus på god prestasjon? Og det ikke gøy lenger. I Norge vi bare 5 millioner mennesker. Vi litt flere enn her, men likevel så har vi ikke så mange å ta av. Sant? Så det viktig for oss, eller for å utvikle barn både til å bli toppidrettsutøvere, men også for at de skal ha et langt liv innenfor idretten, at de holder på med idrett så lenge som mulig. At de prøver å gjøre det gøy for dem. Og det at en av de viktigste faktorene at idretten ikke blir gøy lenger, det et urovekkende tegn. Venner slutter, henger sikkert sammen med den forrige.
Så det blir en slags snøballeffekt, så det bare ruller på seg. Og at man har mindre alternativer rundt trening. Treningstidene begynner å endre seg, eller de begynner å bli for krevende. Jeg nevnte det i sted at der vi bor i Oslo, så er det veldig press på baner og press på svømmehaller og så videre. Så mange begynner å legge treningen til ungdommen klokken 6 om morgenen før skolen. Og det gjør at det begynner å bli utfordrende for de å hva skal jeg si, kunne hvile nok. Tilbake til med robusthet, at de må hvile. Ungdommer som vokser i puberteten, de trenger mer søvn enn barn, og de trenger mer søvn enn voksne. Fordi at kroppen vokser så fort. Så det på en måte å skulle trene tidligere på dagen, det virker mot sin hensikt, sannsynligvis i hvert fall over lang tid, fordi at de får ikke hvilt nok, de får ikke sovet nok. Hvis de går i seng klokken 9, ligger på mobilen til klokken 11, og sovner 11:30, og våkner klokken 6, så er det for lite søvn, for de trenger kanskje 9 timer søvn, de som vokser som mest. Så det er utfordringen med at vi da begynner for tidlig. Så vi skal prøve å svare på disse spørsmålene da. Nå er jeg på tid nå. Hvor mye kan ungdommer trene? Det er forskjellig. Noen kan trene mye, andre kan trene lite. Og det er også forskjell mellom idretter. Det vi ser økende trend til, er at det blir en slags survival of the fittest tilnærming, eller approach til trening. Mange voksne tenker foreldre at barn kan trene, de tåler veldig mye trening, de kan trene masse. Og det kan godt hende noen tåler å trene masse, men det er ikke sikkert det er det beste å gjøre. Og derfor har vi prøvd å finne ut av hvor mye det er nødvendig å trene. Sannsynligvis mye mindre enn det man tror. Så barn kan få en veldig god utvikling av å trene mindre enn det man tror. Det er like viktig at de hviler, de gjør andre ting. De må selvfølgelig trene, altså skal du bli god så må du trene mye, men vi trenger ikke legge på masse trening ekstra for å gjøre ting. En liten digresjon, vi har en evig kamp om at barna skal kunne gjøre sin egen trening, det vi kaller for løkkefotball eller uorganisert trening. Så det er en tendens nå, sikkert her og også i Norge, at treningen blir mer og mer organisert. Alt skal organiseres av voksne. Og det gjør at all trening de gjør, blir organisert. Styrt av voksne. Og det er alltid noen voksne som ser på, alltid noen voksne skal passe på. Og det blir for mange et slags opplevd press, selv om det ikke er meningen fra voksne. Før så kunne man trene mer uorganisert. Så det å drive uorganisert, stå på fotballbanen og trikse, sentre, leke seg, det er veldig god trening, og det kan man egentlig gjøre så mye man vil av. Fordi at da styrer barna treningen selv. Men med en gang voksne er inne i bildet og skal organisere treningen, så har vi tatt vekk eierskapet til treningen fra barna og tatt eierskapet til de voksne. Så er det vi voksne som bestemmer hva barna skal gjøre. Og det forstår de. Så derfor kan barn trene veldig mye hvis de får bestemme hva de skal gjøre selv. Medbestemmelse. Barn de bør trene idrettsspesifikt med forskjellig variert aktivitet. Og akkurat i alderen de vokser som mest, 12, 13, 14 år, så bør de ha mer fokus på styrketrening, motoriske ferdigheter, altså bevegelseskompetanse, balanse og koordinasjon. Og med fordel drive med flere idretter, men det ser vi at i Norge i hvert fall, at det er mange som slutter med å drive med flere idretter tidlig. Så vi prøver å variere treningen mest mulig da. Bra. Så jeg avslutter med et sitat som oppsummerer veldig godt det vi prøver å formidle. At det er ikke alltid det å trene veldig, veldig mye tidlig som er det beste for langsiktig prestasjon og levehet i idretten. Bra. Takk. Takk for det, Halvard. Det var veldig interessant å høre.